Gratulerer så mye med signert ball. Håper du setter en ny triksrekord og eventuelt passerer Tobias når det kommer til hva du får til med fotballen. Gratulerer så meget, og ha en videre fortreffelig helg. Ok, folkens. Vi tilbake med en ny video her på YouTube. Litt forsinket. Vi i Rio de Janeiro. Koser oss på toppen av et kjempefint hotell. Nettopp vært inne i favelaen. Litt skummelt. Men grunnen til at vi lager denne videoen egentlig bare for å annonsere vinnerne av de tre signerte fotballene. En signert av Erling Braut Haaland. En signert av Randulle. Og en signert av meg. Og vi trukket ut tre tilfeldige vinnere. Men det eneste kriteriet var at de klarte å gjette riktig på hvem som vant Volta Skill Challenge-konkurransen av mitt og Haalands utlag og Sanchos sitt lag. Og det riktige svaret var mitt og Haalands sitt lag. Vi knuste dem, gjorde du ikke det, Tommy? Jeg vet ikke hva som skjedde den gangen. Altså, de hadde ikke sjans, men Sanchos var skadet, det skal sies. Så jeg tror ikke han deltok. Ja, han er alltid skadet. Ja, men han deltok ikke engang. Han spiller jo fotball, men han deltok ikke i selve konkurransen. Så det var de to andre. Husker ikke hvem de var akkurat nå. Men vi har bare lyst til å si, både fra meg og Tommy, at vi setter utrolig stor pris på den støtten vi har fått i de siste. De siste videoene, eller den siste videoen med Erling Braut Haaland og Rundula har tatt helt av. Vi har laget videoer i evigheter. Spesielt på den engelske kanalen, men nå har vi gått over til å produsere mye mer på norsk. Så det kommer masse norske videoer. Det kommer masse norske videoer, og videoene kommer til å handle om mitt liv, eller mitt og Tommy sitt liv. Vi reiser verden rundt. Ja, vi reiser verden rundt, og vi møter masse kjente personer, kjente fotballspillere, kjendiser. Det kommer til å være ulike challenge, men for det meste vlogs og bare dokumentasjon av det vi driver med. Og det jo freestyle-fotball jeg driver med profesjonelt, men vi møter veldig mange da, profesjonelle fotballspillere og andre kjendiser i den forbindelse. Men vil gjerne også høre, så kommenter gjerne hva dere har lyst til å se mer av. Skal vi prøve å få til det, men det blir som regel av mye dokumentasjon. Denne videoen sagt egentlig bare for å annonsere hvem som vinner disse tre ballene, men i de neste videoene våre så kommer vi til å ha, eller i alle videoene våre så kommer vi til å ha giveaways. Fordi i den neste videoen, etter den her, så blir det en vlogg fra Rio av det vi driver med her. Vi filmer for et nytt prosjekt. Jeg har lyst til å lære bort mer freestyle og streetfotball og vise hvor viktig det for fotballen. Så da kommer vi til, denne ballen ikke opplåst, men vi kommer til å gi bort en sånn streetfotballball. Og det eneste du har nødt til å gjøre for å delta i denne konkurransen, å abonnere, som mange av dere allerede har gjort, som vi setter stor pris på. Like denne videoen og legge inn en kommentar, og det kan være hvilken som helst kommentar. Du trenger ikke å gjette noen ting, men det kan være hva du har lyst til å se mer av oss fremover, eller ja, bare rett og slett hva du syns om kanalen så langt. Så kom med en annen kommentar, så trekker vi ut en helt tilfeldig kommentar. Vi må bare passe på at dere har subscribet og liket kanalen, så vinner dere en sånn ball. Og i Rio-vloggen som kommer etter det her, når den blåst opp da. Streetfotball, men etter den videoen her så kommer Rio-vlogg. Så kommer det vlogg fra New York. Vi skal filme noen nytt prosjekter der, så dere må få med dere det. Så husk å subscribe. Men nå skal vi komme til saken. Vi skal trekke de tre vinnerne. En ball hver. Og den første ballen, som signert av Randulle. Vi så heldige at vi har fått inn en liten video fra Randulle som annonserer vinneren. Her kommer den. Hallo, hallo, Herman. Gratulerer så mye med signert ball. Jeg vet ikke hvem du mest engasjert over. Er det Haaland, eller er det meg? Det opp til deg å bedømme, men uansett, gratulerer. Håper du setter en ny triksrekord og eventuelt passerer Tobias når det kommer til hva du får til med fotballen. Gratulerer så meget, og ha en videre fortreffelig helg. Gratulerer så mye til Herman Karlsen. Tusen takk for at du har subscribet, liket og giddet og kommentert, og selvfølgelig gjettet riktig. Jeg og Haaland vant, så det var helt korrekt. Vi skal nå trekke de to neste vinnerne. Og vinneren av Erling Braut Haaland sin signerte ball André Hauso... Ok, jeg er nødt til å bare lese opp det her, for det André Huselius Christensen. Gratulerer så mye, og tusen takk for kommentaren. Litt vanskelig å huske navnet ditt bare, men utrolig kult navn.
og vinneren av min signerte ball. Håper dere setter pris på at jeg også signerer baller, at det ikke bare Randulle og Haaland dere har lyst til å se. Men vinneren av min signerte ball Sondre Bergen. Så dere tre, alle deres kommentarer oppe på skjermen her I sted nå, har vunnet hver sin signerte ball. Vi kommer til å kontakte dere og få adressen deres og få sendt dere ballen så fort som mulig. Igjen, vi setter stor pris på alle dere som har kommentert og deltatt I denne konkurransen, og at dere gidder å følge oss. Vi håper dere har lyst til å følge oss videre, som sagt. Og vi har giveaways I alle videoer, så det ingen video nå fremover som ikke kommer til å ha giveaways. Og I denne videoen, som sagt, så kan du vinne denne ballen her. Så alt du trenger å gjøre å like... subscribe, kommentere hva du har lyst til å se videre, eller bare hva du syns om kanalen vår så langt, så kan du vinne en streetfotball. Så lik, kommenter, subscribe, så ses vi I Rio-vloggen som kommer mest sannsynlig neste uke. Ja, vi regner med det neste uke. Der det helt sjukt mye som skjer, bare sånn. Vi har nettopp vært I favelaen og triksa og freestyle med dem, men ja, dere får bare vente og se, så ses vi I Rio-vloggen. Fornøyd? Velkommen til Rio!